Östersunds bästa havfiske finner du mitt i centrum. Nå er jeg utenfor båtsfabrikken ferdig i Ålesund, så nå skal jeg være med Thomas på torskefiske. Det skal vist være helt enormt her i Ålesund. Stortorsken kommer inn her for å gyte i store, store stimer. Så jeg har hørt rykte om den kan få 20-25 kilo torsker. Så her jeg gleder meg som unge til å komme ut på. Det blir moro. Nå får vi se om jeg finner Thomas her. Så han har satt på kaffen her oppe. Se om vi finner han. Thomas, jeg har gått til butikken din. Jeg har gått til butikken din. Mitt paradis. Det var ikke godt å være her, vet du. Det rykk nok på en smell med et båtkjøp, tror jeg. Ja, vi får håpe det. Ja, hva tror du om torskefiske da? Nei, vi må ut på igjen og prøve nå. Bunkra med kaffe og vatten. Det er jævlig bra med fisk her. Da har vi bunnlinja som følger her, og alt over bunnen er fisk. Fra stimen her er mange tonn. Dette er mye fisk. Se her. Brutale mengder. Nå må vi fiske. Så var den på 50 meter fisk her. Vi ser om vi klarer å få tatt den. Prøver vi litt rolig filking. Det er... Fisker på en fisk som ikke spiser, han er inne for å yte, og da er det rolig pilking som kan trigge han til å ta det. Der, der hadde vi han. Begynner du med voldsomme utslag, så er det fort gjort å støkke fisken. Da skyter han litt unna. Han litt to meter ned. Der var han. Kjenner du legger pilken opp på fisken? Der han. Der sitter han. Det er deilig. Kommer han. Fin fisk. Det er rette sorten. Fy søren er fine. Se på det her. Ålesunds beste havfiske finner du midt i sentrum. Fisker vi noen par hundre meter fra nærmeste kaja. Det er døft. De andre er de få utfisk. Det er enkelt å få, og de andre få mindre. Du er nødt til å kjøre trikset. Det er ikke så veldig mange tjuvtriks. Vi fisker... Det er fordel å gå ned på mindre krok. Med en liten krok så fisker pilken mye bedre. Generelt så bruker folk stor trebbel nede, og det bremser pilken. Så gjør at han ikke klarer å få den fine slengen. Går du ned på en liten krok, så fisker du mye bedre, og fisken sitter også bedre på den. Det er å bruke ekkoloddet, se hvor djupt fisken står, og ha tellevekt på stangen, og stoppe og fiske helt i toppen på stimen. Da kjører du pilken ned gjennom stimen, så er det fort gjort at den skyter unna og blir skremt. Det er egentlig det som er hemmeligheten bak det. Deilig! Fantastisk! Helt strøken fisk. Det er så bra at det fisker, det er helt urolig. Feite endelig på en skikkelig rygg her. Sett på Thomas Daddy, ene fisken etter den andre. Helt stilt jo meg, endelig. Bytter på en, så er det en skikkelig en. Fikk jeg tomme. Litt bedre klepping nå. Kan du nå? Fint torsk.
Han har fin. Ærlig. Vinner det tosken han som fikk han. Da snakker vi. Det her. Det en fin fisk. Helt perfekt. Så fikk han litt da. Så skal vi se opp i mitt kar. Står og fisker på samme båt. Thomas får tre ganger så mye. Forskjell på profesjonelle og amatører. Eller godt hall, er det jeg sier oppe i nord. Først ute i dag, begynte litt tidligere i dag. Det var tidlig ute på fisken. Forhåpentligvis så blir det bra. Det blir større. Her er Øystein og fisk framme. Det er litt bedre. Det er litt bedre, ja. Det er masse fisk på ekkolodet. Da var vi skikkelig. Oi, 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 oi. Fisk. Da var vi ordentlig torsk. Herlig. Det liker vi. Jeg har gått på en her også. Det er det villeste jeg holder på. Har du merkt deg? Oi! Jeg har ikke helt fått kjøre beina enda. Ikke noen av seg nå. Det er bra. Den er fin. Deilig. Skal du dreve mat av fisken? Ja. Oi, oi, oi. Deilig! Ja,
Han den så drar. Sitter på den. Ja, middels. Nej, det har varit hylla. Det är helt otroligt bra. Vi kan leva med detta.